Vi fortsetter å se på glidere, og denne gangen skal vi se på glidere og andregradsfunksjoner. Nå er det jo sånn at Andregradsfunksjoner det er litt mer avanserte funksjoner. Og stort sett på ungdomsskolen så begrenser man andregradsfunksjoner, sånn at man eh, lager seg generelt uttrykk for andregradsfunksjoner som er enklere enn det fullstendige uttrykket. Men det vi kan si, om en funksjon, det er at en andregradsfunksjon Nå ja, ble det mye andregradsfunksjon Er en funksjon som har x i andre i seg. Marit uh, x. så Hvis en ser etter de andre tegnene Jeg husker nå aldri hvor det er. X i andre ledd i seg. En generell. Hun skriver generelt i gåseøyne. For det stemmer ikke helt til jeg sier nå. Andregradsfunksjonen kan skrives slik. Da har vi y er lik a, x, og så blir det i andre. mange pluss Jeg uh, setter en parentes her, hvordan du skrir det inn. Y er like A gange X gange X Og når jeg satte gåseøynene rundt han der generelle der, så er det fordi at egentlig skal det stå et ledd som det bare er x i også inni en sånn andregradsfunksjon. Men på ungdomsskolen skal vi holde oss litt unna akkurat det. Du kommer inn tilbake til det på videregående skole hvis du tar mer matematikk der. Men i ungdomsskolen så er det fornuftig å begrense seg til å, å definere en andregradsfunksjon på denne måten. Så hvis vi nå skriver inn det der, Y er lik A ganger X ganger X pluss B Så ber Geoge Brass nok en gang om å lage glidere. Og det gjør vi. Så skal vi endre litt på utseendet på magrafen. Vise verdien Endre fargen Og endre stilen sånn at vi får en tykkelse på fire på, på den. Nå står det bare Y er lik X i andre pluss 1 som funksjonsuttrykk der. Og Det er fordi gliderne begge to har verdien i den. Jeg skal flytte litt på de gliderne. Ta vekk låsinga igjen, og så flytter jeg dem nedover hit. Sånn. Og Så kan jeg også gjøre sånn som i sted, at uh, på lineære funksjoner, at uh, jeg låser den der. Så lar jeg alternasjonstrinnet sånn, gå med, en, med hopp på 0,5. Så endrer jeg fargen på glideren, at jeg kan skille de to gliderne fra hverandre. Sånn, Og så viser vi navn og verdi, altså A lik 1 på den der. Og så gjør vi det samme med den andre, bare endrer fargen til en litt annen farge. A-en er grønn. 0,5 på den. Normasjonstrinnet. Og på basis viser navn og verdi. Sånn at det står B lik 1 der. Så vi kan undersøke denne omtrent sånn som vi undersøkte lineære funksjoner. Hvis vi nå lar både a og b være like null, ser vi at det får ei rett linje som ligger oppå y-aksen. Det er altså en konstantfunksjon der y er lik null. Hvis jeg endrer på b-verdien så har vi fortsatt en konstant funksjon, og den endrer seg bare, sånn at den hopper oppover eller går nedover. Sånn her, B-verdien. Den forteller hvor grafen blir liggende, om den ligger høyt eller lavt. Når jeg endrer B til minusverdier, så går den linja nedover, lenger eller lenger nedover, på, null, på minusverdier. Og når jeg går over null, så øker den bare oppover på plussverdier. Sånn. Nå har vi hatt A til å være lik null. Hva skjer når jeg øker A her? Får jeg 0,5? Da blir funksjonsuttrykket Y er lik 0,5x. <tøk> da ser du at uh, dette blir til en parabel. Den får denne spesielle parabelformen, der uh, du har en bue som er symmetrisk om Y-aksen. Så øker jeg A-verdien til mer. Så ser du at buen blir mer og mer spiss. Stigninga på sidene blir større og større. Den blir brattere og brattere ut fra 0,0. Går jeg nedover igjen, så vil den bli tjukkere blir mindre og mindre. og Og Når jeg kommer ned på null, så blir den til en konstantfunksjon som dekker X-aksen. Vi kan ta oss og endre den tilbake, sånn at vi får at A er lik 2. Da har vi den eh, andre gradsfunksjonen Y er lik to x i andre. Og nå kan vi endre på B mens vi har den eh, funksjonen sånn. Men da skal vi se hva, hva B gjør med grafen. Hvis jeg øker B, så ser du at grafen hopper opp. Da 0,5 for hver gang jeg øker B her. Så når B økes, så spretter paragrafen oppover. Men du ser at formen på grafen Den endrer seg ikke. Det er bare liksom hvor den starter på Y-aksen. Så tar vi den til null igjen. Og hvis jeg lar B være mindre enn Null. Så ser du at da spretter den bare lenger og lenger ned på minus, men formen på grafen endrer seg ikke. Man kan gå tilbake til null igjen. Hvis vi endrer på a-verdien her, så vil jo grafen bli smalere. Formen på grafen forandrer seg. Eller den blir tjukkere. Så flytter jeg på B-verdien, øker V-verdien, så bare går den oppover. Formen beholdes. Men grafen flytter seg opp og ned. Og går jeg på minus igjen, så flytter den seg nedover. Aksen, men formen på grafen er helt lik. Hva skjer hvis vi lar a bli negativt, altså at tallet foran x i andre blir et minustall? Ja, da ser du at oi, der snudde grafen. Spissen eller hva man skal si ja. Den peker oppover, mens formen Den som du ser nå, den endrer seg likedan som i sted. Desto større verdi større minusverdi du får, desto smalere blir grafen. Desto mindre minusverdi du får, desto bredere blir den. Men grafen står liksom opp ned. X-andregrafen står opp ned i forhold til når det var pluss. Så vi kan sette den på minus 2. Da får vi funksjonstrykket y er lik minus 2 x i andre. Og nå kan vi variere på b. Og da skal du se at hvis jeg gjør b til et plusstall, så hopper grafen oppover. Formen beholdes. Mens hvis der går nedover, så hopper grafen nedover. Og formen beholdes. Akkurat like den som i sted. Den her bestemmer bare hvor høyt eller lavt grafen skal være. Den B-verdien. Mens denne A-en den bestemmer formen på grafen. Jo større verdien er, jo lenger bort fra null vi kommer, desto smalere blir grafen. Og når vi har en a-verdi som er minus, så står grafen opp ned. Når vi har en a-verdi som er pluss, så står liksom grafen rett vei. Så det er det man finner ut om andregrads... Når man dem med det var det jeg ville vise her. Takk for oppmerksomheten.